har fått Nilsen på besøk. Selveste Lars Nilsen fra Lars og Lars. Så nå er det på tide å guide litt flue her. Etter Norges mest ettertraktet fisk. Ulke. Altså, jeg skal prøve å få en sånn på flue, liksom. Det er derfor du har invitert meg opp inn. Ja. Ja, nei, jeg stiller meg til disposisjonen, ja, altså. Ja. Har du tro på deg, Lars? Nei, det har jeg har ikke. Det? Ikke før jeg har fått det bevist. Det kan du, ja. Jeg har jo gått på sånne bygder og sett mye småfisker før, men ymse fisker kan vi det. Veldig lang fordom, da. Fordomsskyt. Det går greit. Lærer fort. Ja, jeg synes han er flink, ja. Bare få flua din ned der, du, ja. Litt lenger ned. Enda lenger. Ja. Der kan du holde på. Hvordan synes du det går? Jeg synes det går fint, ja. Ja. Men det er på en måte, altså, man skal ha litt bevegelse, selvfølgelig. Det er nesten som å, det er som å pilke. Det blir litt som å pilke, ja. Kan jeg bruke flua? Ja, gjør det. Burde du hekta på artsfiske, da? Nei. Oi, der. Oi. Oi. Det tok jo ikke lang tid. Men det er jo ikke guiden som skal få fisk, Bjørnar? Sånn ser den ut. Ja, ser den. Bra. På flue. Veldig fine, fine sånne finner. Litt sånn harv, bare har sånne harvfinner på kanten. Det er at jeg begynner å i hvert fall skjønne plassene man skal prøve å få den ymfa til å ligge, da. Jeg skjønner fascinasjonen på en måte. Det går bra det her nå, altså. Teknisk sett føler jeg at jeg begynner å komme med... Kasteteknikken sitter inne. Prøvde til, men jeg tar litt mer flua over der. Ja, skal vi gå dit, da? Ja. Oi, er det der? Ja, der er det. Åååå! Oh! Ja, de er der. Du må bare mye lenger ned med flua. Åh, oh, der var borti. Det var en fisk i nærheten. Han har en mulighet for å få en uke. Nei, det er bra det der. Nei, ja. Det gikk litt inn. Oi, han snudde seg mot flua di. Bare fortsett. Nå tykke, nå tykke, nå tykke. Der, kom her. Vent, vent, vent. Ja, ja. Dette kaller jeg arbeidsseier, altså. Ja. Det er babyuke. Ja, det er største uke på TV-en. Oppå flue. Jo, oppå flue, på flue. Hvor mange er vi som har fått ulke på flyet, ikke? Kanskje to langflyer. Skal vi se at det er catchen en lys, er det ikke det? Ja, for det var sjelden hardt. Og bra teamwork, da. Veldig bra guiding. Ja. Oi. Yes! Ja, nå er jeg blitt fornøyd, ja.